Vi har et eksempel til her som går på henvendelser til et trykkeri, men jeg tror det tar vi etter pausen. Så vi tar en pause nå. Sånn. Da. Et nytt eksempel med en kjent sannsynlighetsfordeling. Antall henvendelser på et trykkeri per dag kaller vi X. Den har utfallsrom 0, 1, 2 til 7. Altså det kommer enten ingen eller opp til 7 henvendelser per dag. Sannsynlighetsfordelingen er gitt i kolonne nummer 2 her. Sannsynligheten for ingen besøk er 9%, 29% for ett besøk, og så videre. Kolonne nummer 3 er det vi kaller for kumulativ sannsynlighetsfordeling. Og som det står helt nederst her, stor f av x, sannsynligheten for at x blir mindre eller lik enn et utfall x. Så vi ser stor f av x for eksempel lik 0,9. Det er sannsynligheten for at vi får 0 eller færre besøk på trykkeriet. Og det er jo det samme som sannsynligheten for at vi får 0 besøk. Hvis vi ser på linje nummer 2, så er det 20% sannsynlighet for å få ett besøk. Så p av x lik 1 er 20%. Stor f av x, altså stor f av 1 på en måte, som står her. Her står det f av 1. Det er det samme som sannsynligheten for at x er mindre enn eller lik 1, som er det samme som sannsynligheten for at x er lik 0, pluss sannsynligheten for at x er lik 1. Altså summen av de to der, som blir 0,29. Og summen av de tre der blir 0,55, som er f av 2, altså sannsynligheten for at x er mindre enn eller lik 2, og så videre. Og kommer vi ned til 7, så vil f av 7 være lik 1,0, som det står her. Vi må observere enten 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller 7 besøk. Av en eller annen grunn så vil ikke et trykkeri her tillate 8 besøk. Nei, vi bare forenkler virkeligheten litt. Slik. Greit. Tegn et stolpediagram som viser sannsynlighetsfordelingen. Her har vi x med 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller 7 besøk. Sannsynligheten for å få 0 besøk 0,09, 2 besøk, 0,20. Jeg kan skrive det over her, 0,09, 0,2. Så var 2 besøk var 0,26. 3 besøk, 0,18. 4 besøk, 0,11. 5 besøk, 0,08. 6 besøk, 0,05. Og 3 besøk, 7 besøk, 0,03. Sånn ser sannsynlighetsfordelingen ut.
Hva er forventninga til X? Skal vi tippe? Tenk vektstangprinsippet, tyngdepunktet. Ja. Forslag. Forslag mellom 2 og 3. Annet forslag 2,8. Så vi tenker oss at setter vi fingeren eller klossen der, så balanserer det her som noen grunn. La oss bare regne det ut. Forventningen til X. Null ganger 0,09 pluss 1 ganger 0,2 pluss 2 ganger 0,26 pluss, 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 pluss til 0,03 ganger 7. Det blir 2,61. Så 2,8 var ikke så veldig dumt forslag. Hva med variansen til X? Skal vi regne ut den nå? Da kan vi bruke den andre formelen vi lærte, som var en litt forenklet regneregel. Da tar vi 0 i andre ganger sannsynligheten for 0 besøk, 0,09 pluss 1 besøk kvadrert ganger sannsynligheten for 1 besøk, pluss 2 besøk kvadrert ganger sannsynligheten for 2 besøk, og så fortsetter vi til 7 besøk, 7 i andre ganger 0,03. Og så trekker vi fra forventningen kvadrert, altså 2,61 i andre. Da får vi 3,08. Standardavviket til X, som altså er kvadratrota av variansen til X, kvadratrota av 3,08. Det blir 1,75. Sånn. Da har vi funnet forventninga til X, og tolkninga til forventninga til X. Da er det enklest her å tenke på langtids gjennomsnittsbesøksantall. Altså, i det lange løp så har dette trykkeriet 1,75 henvendelser per dag i gjennomsnitt. Variansen til X har vi funnet, 3,08. Gi en tolkning av den, står det. Men jeg sier at det er faktisk veldig vanskelig å tolke. Det er 3,08 kvadrathenvendelser per dag. Mens det, ja, det er altså variasjon. Standardviket er 1,75 henvendelser. Men etter hvert som kurset går nå, så vil vi få en mer følelse av hva som er et stort standardvik, hva som er et lite standardvik. Så jeg tror vi venter med tolkningen litt. La oss tenke oss en annen bedrift som har samme forventning, men mye mindre variasjon. Skisser et eksempel på denne sannsynlighetsfordelingen. Vi kan jo gjøre det i samme figur som den andre, men med en annen farge. For eksempel blå. Tyngdepunktet skal være det samme, variasjonen i henvendelser mye mindre. Så la oss bare øke liksom høyden på de midt i rundt forventningen her, og så kan vi redusere veldig dem som ligger lenger unna forventningen, men fortsatt bevare på en måte tyngdepunktet rundt den røde punktet. En sånn trykkeri
vil stort sett ha to eller tre henvendelser per dag. Sjelden seks og sju. Et trykkeri med mange stor variasjon, med samme tyngdepunkt. Det kan være et sånt sært trykkeri som får enten veldig få, ingen, eller kanskje de får mange. Tyngdepunktet er samme sted, stor variasjon i antall hendelser.